है या घर में, पटर फ्रा विकिंग असो og hobla på strømmen for å få lada. Og her står den nye traileren. Den fryktelig lang. Hufanger på den. Det blir spennende å se hva jeg hulte borti. Så jogge stigtrinn her. Det hadde jeg ikke på isen. Men havisen, den fikk jeg... Den fikk jeg så mye glede av. For den... Men jeg skal nok få glede av denne brekkvogna her. Bare...